Ja, ja, i morgen er det 17. mai, vet du, så da er vi jo nødt til å lage nasjonalsang da. Svartedæven heter den. Vi har voldtatt campingvogna til Øystein Sund, og så synger vi rett og slett live. Vi speeder opp låta til Øystein Sund. Hør her nå. Hør! Nå! Ja, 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 og så synger vi oppå. Bra, vet du. Vi er mellom Elgestad og Rådafoss. Det er noe med Elta Bru som var så smalt tingen verken kunne møtes eller snu. Der kom det en dag en pakkis familie med BB og campingvogn. Og noterte midt på brua, og så var helvete i gang. Og midt i bord kom en traktorlass med kjempedritt av bønneri. Og bakfra kom en felles kjøpetrailer med 18 tonn gjørsel i. En av dem vil hjelpe til, for bønder og svartinger blir krasj. Så de åpna felleskjøpets lastebil, og på svartingene bønder kastet bæsj. Så sto de der og klødde seg, og lukte på hva faen gjør vi nå. Men sate vokste, forsterkningen kom, og kvelden kom sigende på. Så pakker sjeiken til felleskjøpesjefen, jo kog med meg og du dør. Og felleskjøpesjefen flippet snuset sin og sa, ja herlig på tiden noen blør. Ja, den der kalte jeg tommer. Jo, sommernatta var lys og lang, og det kom BMW på BMW med svart. Det var negere fra Moelven, og tyrkere fra Loelven, og irakere med Hitlerbart. Det kom busser fulla innafør, alkisser som stinker øl, drittonger og kjæringmas. Og alle som fått kjørende var både klare og førende for borgerkrig og kumøk og hat. En bomle hadde vært høy og strømme i gater, og bonden var en gammel sinne jøde hater. En gammel pakkis hadde treton dyna midt i bleia, han dro litt i penis, detonerte hele greia. Det var kaos og hermetrøm og anleggsmaskiner, Kalashnikov og G hadde kuler som biner. Og før sola steg uten mast på sky, så var det ødelagt liten by. Og sommeren gikk, og de fikk skaset av gaver, frontlinn i bunker og skyttegraver. Og da hadde kommet kavaller på flere hundre tonn, fikk de støtte fra kar i hans folkemotsfond. Og plutselig kom et for jævlig smell, du kunne høre og se det neste presset i LOL. Bygda ble borte igjen av to for en sky, så det skang ble rådet sin av fyllets by. Ja, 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 ja. Og siden har ingen sett dem, bortsett fra en og annen foturist, som kan melde om et kjempedigert krater med en og annen jævlskutt med tist. Det er her jeg har noen av meninger, og at de fleste holder kjeft, det er trist. For av bestemor har sagt at på gamle hjemme her er hver eneste pensjonist var sist. Neida, jeg gikk ikke rasist. Dødt meg i dosa når jeg syr i senken sett på et sepp playboy bag. Wow!